Thank you.
ikke tok med den porten som viser 100 poeng. Går ned, skal komme og ta 200 poeng porten like lett. Stinger han rundt, og så går han rundt. Det er ikke bra. Ja, det kunne ha gått. Det kunne ha gått for Hors Eriksen. Et voldsomt hopp. Kom igjen! Nettopp slag! Takk for det! Hentet er hånd!
det begynner å bli stortere da, for nå har det gått til vannet. Her inn mot 250-porten. Jeg tror at det er det. Mm-hmm.
Det står lovende ut lenge, men så går det galt, for det er veldig kontrollert vel for svenskere. Nå kan man bare fyre opp igjen og kjøre ned, eller hva som skjer. Nå kan det bli støtt opp igjen, og han er etter tilbake. Nå er han der oppe, skal vi få en nå på toppen? Vi skal løfte den på plass igjen, da så på at vi greier med bilen og prøver, og der har Røysen fått på muligheten da. Får en plass for Grenland-teamet, kjører på for en annen til Elvand. Come on!